Heisan, Nelly Krokstad her. For dere som ikke vet hvem jeg er, så driver jeg med YouTube, hvor jeg driver veldig mye med humor og videoer som folk kan relatere seg til. Jeg er litt nervøs, det kjenner jeg på. Jeg hater å tape, så jeg må prøve å bare ligge low nå, og så se hvordan det her går. Man er nødt til å være en ganske stor idiot for å kunne vinne det her, fordi vi er en gjeng med idioter alle sammen. Det er slemt å si det. Så jeg tror at man er nødt til å være ganske høyt oppe på idiothetsskalaen, for vi er veldig mange personer som har ganske sterk personlighet. Jeg har opp gjennom hele barndommen min blitt kalt idiot for masse teite ting, så jeg håper at jeg får bruk for det senere i denne konkurransen her. Slår jeg Maria, så er jeg fornøyd. Da er jeg fornøyd. Hun tør litt mer enn hva jeg gjør. Derfor så tror jeg at også det her blir veldig spennende, fordi jeg har testet mine egne grenser. Jeg bare håper ikke jeg er nødt til å drikke tiss, så er jeg veldig fornøyd. Jeg føler meg absolutt idiot nok til å vinne det her, ja. Jeg tror man er nødt til å være ganske stor idiot for å vinne dette. Jeg ønsker meg lykke til av dere, ja.